kors du bar för att mitt liv kunde leves i frihet. Om av mitt liv du har, så jag vill ge dig min lovsång för evig. Helig är ditt namn, Jesus. Du får ge mig allt. Helig är ditt namn. Helig är ditt namn, Jesus. Du får ge mig allt. Helig är ditt namn. Yes.
calling my deep blue, calling my night blue, calling my deep blue. Takker deg, Jesus, for Sven Roar, Herre. Vi takker deg, Jesus. La han bare kjenne frihet i kveld, Herre. Dere skal bare strekke hendene våre mot Sven Roar nå. Herre, la han bare kjenne frihet i den hellige ånd. Takk at du har salvet han, Herre. Til å forsyne ditt navn, Herre. Til å være et vittne, Herre. Et levende vittne. Om at du lever, Herre. At du gjør mirakler, Jesus. Takk at du har utvalgt han, og du har kalt han, Herre, for denne tid, Jesus. Du har reist han opp, Herre, for denne tid, Herre. Du har vært en profetisk røst, Herre, inni denne nasjonen, Herre, Jesus. Og takk, Herre, at du skal bare bruke han mektig i kveld, Herre. Og la han bare kjenne, Herre, hvordan din ånd og din salvelse er lagt over han. Og er på han og i han. Han kjenner seg fri. Fyll han med gledens olje. Så ber jeg, Herre, for hver enkelt Jesus. La oss sitte, ikke bare med åpne ører, Herre, med åpne hjerter, Herre. Slik at vi tar imot, Jesus, det du ønsker å si, Herre. Slik at det som blir forsynt, Herre, er mat, Herre, til vår ånd, til vår sjel. Herre, og folket sa, amen. Jeg tenkte å bare sette en liten overskrift over det jeg har lyst til å dele. Er det i orden? Når Herren taler. Når Herren taler. Hva da? Hva gjør vi da? Skal lese ifra Lukas evangeliet, kapittel 19. Og ifra vers 5. Lukas evangeliet, kapittel 19 og vers 5. Da Jesus kom til stedet, så han opp og festet blikket på han. Og han sa, Sakkeus, skynd deg og kom ned, for i dag må jeg ta inn i ditt hus. Når Herren taler. Jeg har jo over 30 år bak meg som tung rusmisbruker. Og jeg har hatt klippekort inn og ut på evangeliesenteret. I håp om at jeg en gang skulle få det til, eller om at Herren skulle klare å få tak i meg. Og en gang jeg var på et lite evangeliesenter som heter Os, og jeg hadde dratt på permisjon, så dro jeg på skikkelig sprekk.
Jeg sprakk ikke, jeg revna. Jeg går opp i en leilighet til en kompis av meg, og der setter jeg meg ei skikkelig overdose på heroin. Og mens jeg ligger på gulvet der og dør, sitter han i sofaen sjokkert og ser på meg. Inne på evangeliesenteret på natta så vekker Den hellige ånd ei dame som heter Synnøve, og sier det at Synnøve, du må stå opp, og du må be for livet til Sven Roar. Og hun gikk rett på kne og begynte å be for meg. Plutselig, i den leiligheten der jeg ligger, på gulvet og holder på å dø, så banker det på døra. Og der står det en kar med lomma full av amfetamin. Og han som banker på, han var ikke kamerat med han som bodde i leiligheten. Så han sier det, skynd deg å komme opp, Sven Roar har fått overdose, og vi trenger hjelp her. Og etter hvert så klarer han å få liv i meg. Og med en gang jeg slår opp øya, så suger han tak i meg, og jeg skjønte ikke hva som hadde skjedd. Og han suger tak i meg, og så sier han, Sven Roar, jeg skjønner ikke hva jeg har gjort, hva jeg gjør her, men det er akkurat som om Gud har styrt meg hit, sier han. Og dette var en mann som ikke var kristen. Og det er en av mange opplevelser som jeg har fått lov til å ha med Gud, hvor Gud virkelig har spart livet. Fordi når Gud taler, så er det så viktig å svare. Du skjønner det at når Jesus kom og fikk se Sakkeus oppe i treet, for Jesus bare måtte få møte Jesus. Så hva var det Jesus sa? Sakkeus, skynd deg og kom ned. Når Gud taler, så må vi svare på Guds ånd. Uansett hvor gammel du er, uansett hvor du kommer fra, om du kommer lengst ut i Øygarden. Jeg vet ikke om det går an å komme lenger ut. Men så trenger vi å svare. Det var en, jeg skal ikke si hvem det var, men det var en mann. Han fortalte meg en ting. Han hadde kjørt hjem en nyttårsaften. Og så hadde Gud sagt den det at stopp og sving opp til venstre her. Og det var nesten 30 kuldegrader ute. Det var ikke et menneske. I den veien som han fikk beskjed om å kjøre og svinge opp, så kommer en mann gående. Men han bare kjørte forbi. Og Gud sier til henne, stopp og snu tilbake. Og han gjorde ikke det. Han drar hjem og han legger seg. Og han får ikke fred. Så han setter seg i bilen og kjører til det stedet hvor han fikk beskjed om å svinge inn til venstre. Der i grøfta finner han en mann som hadde fryst i hjel, og hvor håret hans hadde fryst fast i bakken. Du skjønner det at når Gud taler, så er det viktig at vi reagerer. Både for vårt eget liv og for andre sitt liv. Jesus sitter ved brønnen, og den samaritanske kvinnen kommer til ham. Og Jesus, den flotte mann som han er, sitter der og sier til kvinnen, gi meg å drikke. Nå må dere damer tilgi meg, men dette er en liten fleip. Og da svarer damer sånn som damer kan svare. Og hvordan er det? Hvordan kan du be meg om å drikke? Liksom, litt sånn. Skarpe. Du skjønner, jeg har en kone som er skarp. Og hun er skikkelig skarp, i hvert fall mot meg. Ja.
Skal vi se på den teksten her. Jesus sier til henne. Jesus svarte og sa til henne, «Vær den som drikker av dette vannet, vi tørste igjen. Men vær den som drikker av det vannet som jeg gir han, skal aldri evighet tørste. Det vannet jeg gir han, blir i han en kilde med vann som veller fram til evig liv.» Hør nå hva kvinnen sier. Kvinnen sa til han, «Herre, gi meg dette vannet, så jeg slipper å tørste, og heller ikke behøver å komme hit for å hente det.» Men samtalen begynte kanskje ikke så helt perfekt. Kanskje Jesus provoserte henne litt for å vekke fram noe i henne. Men under samtalen så skjer det noe veldig, og hun begynner å skjønne det, hvem Jesus er. Og det er ikke bestandig vi klarer å oppfatte alle ting når Den hellige ånd taler. Jeg jobber jo i evangeliesenteret, og noen ganger så må jeg virkelig gå på kne og be Gud om tilgivelse, fordi jeg ikke bestandig klarer å snappe opp når Den hellige ånd sier noe til meg i enkelte situasjoner. Men uansett så blir utfallet og løsningen av situasjonene blir bra. Derfor så trenger vi, folkens, dette levende vannet som renner inn i oss ifra Den hellige ånd til at vi kan få lov til å være et ærens kar for ham. For du skjønner, for mitt liv så hadde ikke jeg orka å vært en kristen som hadde satt lyset mitt under senga. Jeg ønsker å være en kristen som er full av salt. Jeg ønsker å være en kristen som er full av lys. En som kan fortelle at Jesus lever, og at det er håp. Det er muligheter. Det finnes ikke umuligheter. Kenneth, som sto her i går, kjørte kona mi og jeg inn i miljøet i Oslo og bare tok han med oss ut. Du skjønner det at når Gud taler, så må vi handle. Vi sitter en dag oppe av jobben, kona mi og jeg, og så sier Gerdi at det er Svein Roar, vi må prøve å få inn den og den. Og jeg sier til henne, få på deg jakka, så drar vi. Det var liksom, det var ikke noe knusjela. Og vi setter oss i bilen og kjørte av gårde. Og et par dager etterpå, så var gutten inne på senter. Du skjønner det at når Gud taler, så trenger du og jeg å være lydig. Og om han taler profetisk, så trenger vi også gå etter det, og ikke være redd for å gå etter Gud. For det er det håpet som vi får lov til å være med og dele til mennesker. Og jeg står ikke her og sier dette bare for å si noe, men jeg sier dette fordi at jeg virkelig mener det i hjertet mitt. At når Gud taler, så må vi handle. Vi trenger å reagere. Ønsker du å være et sendebud for Kristus? Ønsker du å være en forbeder? Ønsker du å være en som kan være med å jobbe for Jesus? Så tenker du, så kanskje du tenker, ja, ikke kan jeg synge, ikke kan jeg spille bass, ikke kan jeg spille trommer, ikke kan jeg spille piano, ikke kan jeg preke. Nei, det er helt greit det. Men du klarer å koke kaffe.
Du klarer å be hjemme. Du klarer å være et levende vitne. Du skjønner det at du er ikke noe hvem som helst. Men vet du hvem du er? Du er en Kristi velduft. Et Kristi sendebrev, kjent og lest av alle. Sånn at der du er og vandrer, så merker menneskene rundt deg at du lever et liv som er omvendelsesverdig. For du er en Kristi velduft. Og så er han nardussalven. Så kan vi få lov til å bade i denne deilige balsamen og få lov til å fryde oss i den, i hans nærhet, som er med og smitter menneskene rundt oss. Jeg var ikke lydig når jeg kom inn på senteret som ung gutt og hadde klippekort. Jeg holdt på å dø mange, mange ganger. Og vet du hva? Jeg skal være litt personlig. Det er ikke så ofte jeg sier om dette. Men jeg gikk så langt, jeg, at jeg begynte å be til Satan. Og så sier jeg det at hvis du kan ordne det sånn for meg, at jeg kan få lov til å begynne å selge stoff og få mye penger, så skal jeg tjene deg for resten av livet. Men vet du hva? Jeg har holdt jugakors. Jeg er litt enkel, jeg skjønner. Så jeg har holdt jugakors når jeg sa dette. Og så går det 2-3 dager, så møter jeg på en kar som lurte på om jeg ville begynne å selge amfetamin for han. Og det var liksom fri tilgang på amfetamin og piller. Og det var så ille at når jeg støvsuget hjemme, så var det sånn, det hørtes ut som noen som skaut meg mitraljøse, for pillene, det bare gjennom støvsugerøret. Du kan tenke deg hvordan, hvis du støvsuger ut på gårdsplassen, og du har pop på gårdsplassen, hvordan det høres ut i støvsugerøret, så ille var det. Men vet du hva? Jeg fikk så mange overdoser hele tiden, sånn at jeg hjemme hos mennesker, så fikk ikke jeg lov til å sette meg et skudd med heroin, for jeg gikk rett i dørken hver eneste gang. Og så klarer jeg å få rota meg inn på et møte. Jeg setter meg på bakerste benken og ville bare sitte der og puste. Jeg har helt forkommen. Og der var jeg dame fra Amerika som preker. Og jeg tenkte, enda godt er det, tenkte jeg. Og sitter der, og midt under møtet så står hun sånn som det jeg gjør nå. Så går jeg halvveis ned i møtesalen, så peker hun på meg, så ber hun meg å komme fram. Og vet du hva hun sier? Hun sier, jeg ser deg ligge en forbannelse av død over livet ditt, hvor djevelen har krevd livet av deg mer enn en gang. Men Guds engler har stått deg bi og beskyttet deg. Wow. Når Gud taler, hva skulle jeg egentlig ha gjort? Jeg skulle egentlig bare ha falt på mitt ansikt og sagt det at Jesus, jeg gir opp. Men du skjønner det at jeg er Sven Roar, og Sven Roar er ikke enkel å ha med å gjøre. Han er en sånn vrinpeis. Selv om jeg er ganske rolig, så er jeg sånn som bassisten, når han sto der og spilte og koset seg, så er jeg sånn innvendig, selv om det ikke ser sånn ut utvendig. Men Jesus har en plan. Derfor er det viktig å lytte når Gud taler inn i våres liv. At vi kan få lov til å gå når Herren sier gå. At vi kan få lov til å vente når Herren sier vent. Eller er jeg helt på jorda? Nei? Det er enda godt. Skulle tatt seg ut om jeg skulle blitt bonde, liksom. Det hadde ikke
Det har vært noe sjokktrekk. Men folkens, det er håp. Ikke sant? Det er håp. Hva ønsker du å gjøre med ditt liv? Hvilken vei vil du velge? Hva vil du svare når Herren taler? Ønsker du kanskje å gjemme deg bort? Herren kan tale til oss på så mange måter. Men vet du hva som er bra med Jesus? Han søker alltid noe nytt i vårt liv. Han går alltid fremover. Når jeg kom inn på evangeliesenteret, så fikk jeg oppleve noe som jeg syntes var helt fantastisk med Jesus. For jeg hadde vært der mye inn og ut. Hvis du tenker deg på en skala 1-10, la oss si jeg slutta på en 3-er siste gangen jeg var på evangeliesenteret. Fikk jeg oppleve det at med Jesus så fikk jeg, slapp jeg begynne på 1. Men jeg kunne fortsette fra der jeg slapp, fra jeg var inne. Fordi at det går alltid fremover. Alle ting som Herren vil, det vil gå fremover. For Guds ånd er profetisk. Han søker noe nytt. Han gjør noe nytt i livet vårt. Og det er litt slitsomt for meg, fordi at jeg er mye sammen med Ole Petter. Og innimellom så er jeg med han og spiller. Og det går utover meg, for da, når han har møtt Gud, så er det nye sanger. Og jeg er dårlig på å øve. Sånn at når han da begynner med nye sanger, så er ikke jeg forberedt. Men ønsker du å være forberedt? Ønsker du å være forberedt? Folkens, har dere lyst til å bli forberedt? Skal vi bruke litt tid sammen til å forberede oss sammen med Jesus? Tar vi en stund nå, så kan vi stelle oss inn for Guds åsyn sammen med Jesus og få lov til å stå i hans nærvær. For Jesus, du fortjener alt. Han fortjener alt. Du skjønner, jeg håper du vil gå dit han går. Jeg håper du vil se det som han vil se. Når Gud taler, vil du la Gud få lov til å tale inn i livet ditt? Takk, Jesus, far. Takk, Hellige Ånd, Herre. Jesus, Herre, du ser, Herre, det er kanskje ikke det store jeg lever til, Herre, men Hellige Ånd, jeg ber, Far, om at du må få lov til å levendegjøre dette, Herre, i hjertene, Herre. Jesus, Far, at du bare tar hånd om alle ting, Herre. Og Herre, at vi kan få lov til å forberede oss, Herre, på det som du har foran oss, Herre. I din nærhet, Herre. I din nærhet, Herre. O kramashanara lamatsi. Ki porolo shuduro lunoi. Ribababayara lamachudu. Sherelisini, Jesus, Herre din nærhet, Herre. Å, Far, takk, Herre, at du bare rører ved menneskene her i kveld, Herre. Jesus. Når jeg taler, sier Herre, så sender jeg ut mine befalinger. Og
Mine engler går alltid I forveien for meg, for å berede den vei som jeg har lagt forover, sier Herren. Derfor så skal du ikke være redd. Du skal ikke frykte for at noen ild skal brenne deg. Du skal ikke frykte for at noen vann skal overskylle deg, sier Herren. For jeg går alltid foran deg. Og en ny sti har jeg staket ut, og en ny dør har jeg satt åpen for deg, sier Herren. Så når du går på stien, når du går gjennom skogen, skal du ikke være redd for dine føtter, sier Herren. For hvor fagre dine føtter er, som bærer et godt budskap, et budskap om meg, sier Herren. Så kom, for jeg kaller på ditt navn, og jeg kaller deg dypere inn I min nærhet. For mitt navns skyld. Amen. Gleder og høyder kommer, sier Herren. Liksom solen går opp og går ned. Liksom skyer kommer og forsvinner over ditt liv, sier Herren. Men ikke mitt navn som denne rettferdighetens sol som hadde gått opp I deres hjerte, sier Herren. Derfor så vil jeg at dere skal få lov til å strekke ut deres vinger og danse eller kalver som gjøe på boks. For det en ny tid I frihet, sier Herren. En ny tid av glede, en ny tid av håp, hvor jeg ønsker å få lov til å bruke deg og gjøre noe nytt, sier Herren. Mange mennesker trenger å få høre om mitt navn. Så mange mennesker trenger denne friheten som jeg har å gi, sier Herren. Derfor så kaller jeg deg nå til at du skal fortelle mennesker om frihet, for å nå mennesker I frihet, for å sette mennesker I frihet. Ja, selv her ute, sier Herren, ser jeg mennesker som sitter og gråter. Mennesker som sitter ensomt og ber, sier Herren. Derfor skal jeg sende ut mitt ord til dem, og det skal få lov til å helbrede dem. Amen. Skal vi kanskje reise oss opp? Ønsker du forbønn, så kom fram, skal vi be for deg. La Herren få lov til å forberede deg. Amen. Kjenner dere det vi har hørt I kveld? Det handler om å respondere. Det handler om å gå når han sier gå. Kanskje vi skal bare ta en anledning her I kveld og bare søke Herren for livet vårt og framtiden og hva han ønsker for våre liv. Og hvis du ønsker forbønn, så kom fram. Vær frimodig. Ikke nøl, bare løp fram, vet du. Jesu navn. Herren ønsker å møte deg. Herren ønsker å berøre deg. Herren ønsker på nytt å tenne ild.
dine gamle drømmer. Takk at du gjør noe nytt i våre liv, Jesus. Du gjør noe nytt i våre liv, Herre. Vi lengste lær å være der du er. Stå tett i til deg, Jesus. Kjenne det du gjør. Min Gud, kom fram i Jesu navn. Lengst til at være der du er. Og se det som du gjør. Min Gud, lengst til at være. Lengst til at være der du er. Og sett den til deg, Jesus. Kjenne det du gjør. Min Gud. Lær å være der du er. Se det som du gjør. Min Gud, jeg vil se, jeg vil gå. Jeg vil se det du ser. Jeg vil gå dit du går. Jeg vil følge deg, min Gud. Kjenne deg, røre deg i dag. Jesus, du fortjener alt. Jesus, du fortjener alt. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Du fortjener ære. Jesus, du fortjener ære. Jesus, du fortjener ære. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Du fortjener ære, Hellig. Hellige og ende, bøyer seg for deg. Jesus, du fortjener alt. Jesus, du fortjener alt. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Jesus, du fortjener ære. Jesus, du fortjener alt. Jesus, du fortjener alt. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Jesus, du fortjener ære, Hellig. Hellige og engler,
klare nå? Jesus, du fortjener.